Det skal dreie seg om tog. Vi skal være med Skårerbanens venner når de samler noen av landets modelljernbaneentusiaster til samling og lek. Over en hel oktoberhelg i Gjerdrum kulturhus, på Ask i Gjerdrum kommune. Oppriggingen til det som skal skje er i gang, og vi skal følge dette treffet og møte noen av menneskene til stede. Og mens det monteres i kulturhuset, skal vi gå litt i dybden på modelljernbane som hobby. Nordmenns fascinasjon av tog synes ingen ende å ta. Hele 1,2 millioner nordmenn hoppet av og på da NRK Hordaland valgte å sende den 7 timer og 16 minutter lange togturen fra Bergen til Oslo på NRK2 i sin helhet. I gjennomsnitt var 176 000 seere med på hele turen, noe som var med på å stadfeste begrepet sakte-TV. Modelljernbane som hobby er omfattende. Fra togsett og noen skinner brukt som leketøy for barn, til nøyaktige modeller av lokomotiv, vogner, spor og stasjoner. Dette i et svært naturtro landskap, som kan tilsvare flere kvadratkilometer i virkeligheten. Noen har sågar laget sitt eget anlegg i hagen, til glede for både familie og naboer. Modelljernbane som hobby går tilbake til siste halvdel av 1800-tallet. Både damp, urverk og elektrisitet ble brukt som framdrift, og mot slutten av århundret tilbys tilhørende skinner og etter hvert også annen jernbaneinfrastruktur. En modelljernbane kan av noen ses på som et rent leketøy, for i sin enkleste form kan det være en enkelt skinnoval og et togsett som tas frem hver gang det brukes. For andre er modelljernbanen en svært avansert og omfattende hobby, hvor utøveren bygger et fastmontert anlegg. Modelljernbaner brukes også i profesjonell sammenheng, enten som egne utstillinger, som for eksempel verdens største anlegg, Miniatyr Wunderland i Hamburg, eller i forbindelser med museer og lignende i rent formidlingsøyemed. I 1891 kommer det tyske firmaet Märklin med et sporviddeprogram som de benevner 0, 1, 2 og 3. Dette er betegnelser som fortsatt gjelder. Allerede rundt 1900-tallet starter en diskusjon om normer for modelljernbaneutstyr, slik at man kan bruke utstyr fra ulike utstyrsfabrikanter om hverandre. For mange så begynner modelljernbanehobbyen med nettopp et Märklin-sett. Diese 10 Gleise, der Trafo, die 2 Wagen, die Lok sind original. Eine vollwertige Bahn. Det er noe spesielt fascinerende å kunne fjernstyre tog. Forskere fra Universitetet i Indiana har funnet ut at fasen hvor barn blir veldig opptatt av ett tema, oppstår en gang rett før skolestart. En undersøkelse av en gruppe 4-åringer viste at gutter har 6 ganger så store sjanser for å utvikle en slik lidenskapelig interesse enn det jenter har. Dette enorme spennet i måten modelljernbane brukes på, gjør også at modelljernbane kan praktiseres på svært mange forskjellige måter og nivåer. Man kan også satse på å bygge nesten alt selv dersom man har evner, tid, lyst og verktøy. For noen er dette en svært kostbar hobby, avhengig av egeninnsatsen og hva man legger vekt på. Siden modelljernbane kan omfatte mye mer enn å få et togsett til å gå på noen skinner, vil modelljernbane lett medføre at man må skaffe seg kunnskap og ferdigheter fra en rekke andre områder. Flere har derfor poengtert at modelljernbane lett kan utvikles til en allmenndannende hobby. Fagfelt som snekring, elektro, forming, finmekanikk, dataprogrammering, iscenesetting, lokalhistorie, geologi og fotografering vil være nyttig å kunne noe om, eller at man ønsker å lære seg noe om dette når man utvikler sin modelljernbaneinteresse bredt. I Norge finnes flere modelljernbaneklubber som samler lokale entusiaster. Ofte bygger og driver medlemmene et felles anlegg i klubbens lokaler. Landets eldste modelljernbaneklubb er Trondheim modelljernbaneklubb, som ble stiftet i 1955. Modelljernbaneforeningen i Norge utgir tidsskriftet MJ-bladet, og har sosialt forum på sine internettsider for modelljernbaneinteresserte. Lenker og informasjon til lokale klubber kommer mot slutten av dette programmet. De fleste modelljernbaneanlegg bygges som et fast sammenhengende anlegg i utøverens hobbyrom eller i et klubblokale. En del museer har også anlegg i forskjellig utforming og størrelse. En nyere variant er at en gruppe mennesker bygger moduler med et standardisert grensesnitt som kan settes sammen til et kjørbart anlegg på egne sammenkomster. Det er nettopp dette det skal dreie seg om nå.
Den europeiske foreningen Fremo er et viktig møtested for modellbyggere, og i Norge arrangeres flere årlige treff. I virkeligheten kjøres tog etter en ruteplan. I modelljernbanesammenheng kalles dette trafikkspill. Spillet planlegges og organiseres ut fra en sporplan, stasjoner, svingskiver, industri- og fabrikkområder og tilgjengelig rullende materiell i form av lokomotiver og vogner. De som har tatt modelljernbanehobbyen lengst er nok fremoistene, som bygger sine moduler fra grunnen av og møtes til treff med hovedhensikt å gjennomføre trafikkspill på et anlegg av en størrelsesorden svært få har tilgang til ellers. Riggingen av anlegget er snart ferdig. Det skal altså dreie seg om en hobby som mange i Norges land har et forhold til, nemlig modelljernbane. Velkommen til Fremo-treff. Klokka går! Og der var klokka i gang. En av initiativtakerne til dette treffet og leder av den norske Fremo-avdelingen er Steinar Snøtun. Vi lar ham fortelle litt om forberedelsene til et Fremo-treff. Det er klart, altså et sånt anlegg planlegges i lang tid. Det tegnes ut, og alle detaljer er på plass, slik at når vi begynner og kommer hit, så vet alle hvor ting skal være. Ja. Og noe av hemmeligheten med at det kan monteres fort, er at vi følger ganske strikt en standard, som da har et grensesnitt som gjør at ting alltid vil passe sammen. Som du ser på denne modulen her, så er det da et endestykke som har en helt bestemt form med huller. Den forholder alle seg til. Den forholder alle seg til, og den må være helt nøyaktig. Dermed så kan du skru hvilken som helst modul sammen, for sporet ligger på midten, og som du ser her, så ligger sporet helt i senter over midthullet. Så setter man disse sammen slik at sporet ligger helt inntil hverandre, justerer fint til at sporet stemmer, og da var vi ferdig. Ja. Så ser du under her, så er det også noen ledninger hvor det går ledninger igjennom som forbinder strøm fra modul til modul og videre til neste modul, slik at vi kobler det sammen på den måten. Akkurat. Derfra så henter vi også strøm til sporet, og som du ser, så er det en hundkontakt og en handkontakt som vi bare plugger i neste. Ja. Så når modulene er skrudd sammen, så er det bare å plugge strøm, og så må vi trekke en datakabel, en lokonet-kabel gjennom, som gir styring til alt dette. Så er vi oppe og går og kjører. Så anlegget er komplett og fungerer som ett anlegg, og du kan da stå hvor som helst i anlegget og styre ditt tog. Ja, det kan du. Vi var en tur til Sydbrok, da hadde vi fra Norge med nesten 90 meter med modul, som vi koblet inn til et anlegg. Vi ble koblet inn på Sverige, som var igjen koblet inn på Danmark, som var igjen koblet inn på Tyskland, og som hadde forbindelse til Nederland, Tsjekkia, Østerrike, Sveits og Polen, og hvor du kunne sende en vogn fra Norge, som da ruslet gikk rundt på hele anlegget, til det faktisk kom fram til Tsjekkia med lasten. Og Tsjekkia hadde da sine moduler forholdsvis nære oss, så vi kunne se da når den vognen kom. Ja. Den gikk da fra et sted på anlegget, ble skiftet inn et nytt tog, så gikk en strekke, ble skiftet inn et nytt tog igjen. Det anlegget var på nesten 1100 meter. Det ble satt opp i løpet av 8 timer, og fungerte. Strekningene våre blir jo veldig mye kortere enn det er i virkeligheten. I virkeligheten så vil det jo kanskje være en mil eller to mellom to stasjoner. Og det vil si at det vil være flere hundre meter i modell mellom en stasjon. Og det er jo selvsagt umulig for oss å få til. Mens vi har da kanskje en 10-15 meter mellom, og for å korte inn på strekningen, men å få riktige tider, så bruker vi klokke som går fortere. Ja. Her kommer faktisk et av de første togene forbi også. Ja, persontog. Det er et av de første persontogene som går. Det går med damplokomotiv og gode gamle trevogner. Fordi her i dette treffet så har man da bestemt at årstallet er 1960, hva var det? 1961. 1961, ja. Og da prøver vi å gjøre dette slik at det gjenspeiler 1961 på best mulig måte. Vi oppnår selvsagt ikke alt, men vi prøver så godt vi kan. Svein Sando er en av landets fremste entusiaster og har hatt modelljernbaneinteresse siden 1959.
Han har gitt ut flere bøker om temaet, og siden årstallet for dette treffet er satt til 1961, så passer det bra at Svein forteller litt om epoken og utfordringene den gangen. Og da for eksempel svingskiva på Torshov stasjon. Denne stasjonen som er Torshov, som er jo da en relativt grei etterligning etter Krøderen, som jo for øvrig er en befredet stasjon da, og fortsatt i bruk som til veterantog. Men i hvert fall, det er en endestasjon på en sidelinje. Og fordi at man stort sett kjørte med damplokomotiver den gangen, og damplokomotiver de har en forende og en bakende, så var det behov for å kunne snu lokomotivene for at de skulle gå riktig vei mest mulig. Så svingskiver fantes fryktelig mye av i dette landet. Fortsatt er det noen i bruk fordi man har behov for å snu snørydningsmateriell for eksempel. Men her har vi da en eksempel på jeg tror dette må være en 18 meter skive. Og den virker også? Og den virker. Og her kommer da både modellbyggeren fram og elektronikeren. For her har vi da en som har vi kan jo vise hvordan man snur den, og i virkeligheten var det jo folk som gikk og trykket på disse her spakene som står ut da, men her er det en som da har... Ja, de to her, ja. Riktig. Som skjøv den manuelt. Nemlig, gjerne med 2 stykker, for det var om å gjøre å få lokomotivet til å balansere på midten, for det er en del tonn da, som skal skyves rundt her. Men et par mann klarer å skyve 100 tonn rundt. Men her har man en med elektronikkferdigheter. Han har klart å programmere denne her, slik at den går i riktig hastighet omtrent. Og ser man når den stopper, så stopper den rolig og pent, før den da faller til ro på det riktige stedet. Ja. Jeg ser veldig godt hva du mener. Her er det finmekanikk, finelektronikk, som er i samsving. Ja, og modellbygging også er veldig høy kvalitet. Lokomotivet er, så vidt jeg vet, selvbygget av en av medlemmene i Frem. Ja, og når vi er inne på dette med at tog må snus manuelt, og vi er tross alt litt tilbake i tid, så var det vel også andre rutiner man måtte gjennomføre på stasjonene. Altså, og i og med at dette er en endestasjon, så kan man ikke kjøre videre. Så når det togsettet da skal tilbake, så må du få satt på nytt lokomotiv, eventuelt det lokomotivet kommer, det må få en liten opprørsing. Og det første som da skjer, nå har maskinen kommet inn, og da har de brukt en del kull, og de har brukt en del vann. Kull kunne de klare seg og ikke fylle alt for ofte, men vann er en veldig kritisk sak, fordi at uten vann så kan du skje både det ene og andre som ikke er heldig med lokomotivet da, for det forbruker jo på en måte vann underveis da. Og nå kommer vi med den maskinen da, og den skal nå først få litt vann på vanntårnet, og da er det en heksekunst å klare å få akkurat det lokomotivet her til å stoppe på akkurat riktig sted, fordi at han har lagt inn så mye forsinkelser her, han som eier dette lokomotivet, at sånn røffelig der tenker jeg, og da egentlig skulle da den tuten gått ned da. Og så fyller man da vann, for her ligger det lagret vann i mange tonn oppe i annen etasje. I første etasje så er det en ovn, en ovn man kan fyre, slik at det ikke skal fryse om vinteren. Selvfølgelig. Ja. Det er derfor det er korstegn på den, for det er for den ovnen da, som stasjonsbetjening må sørge for å holde varm vinterstid da. Og vanntårn er jo en av de tingene som er vel bevart gjennom hele landet. De kan man finne mange steder. Mange av dem er fredet da. Ja. Og når da lokomotivet har fylt vann, så var det å kjøre inn på skiva og snu. Må vi snu den nå. Og hadde den gått veldig lenge, så måtte man hatt enda mer vedlikehold på den, blant annet slagge den og vaske ut røren og ja. Veldig mye arbeid. Veldig mye arbeid. Det er veldig mye manuelt med dampdrift, og det var derfor også at man avviklet dette her, for det var en veldig dyr driftsform da. Og denne her 61, da er man midt i den perioden som het Vekk med dampen-perioden, som NSB innledet i 1955, ved at de da bestilte diesellokomotiver, og de vedtok en stor elektrifiseringsplan. Da. Så innen 1970 så var alle damplokomotivene borte, og den såkalte MR-planen var da gjennomført. Sånn, og nå ser vi at nå har maskinen rukket å bli snudd, klart for nye oppdrag. Når vi nå allikevel er på Torshov stasjon, la oss ta turen herfra i ekte minutt-for-minutt-stil. Velkommen ombord i persontog 302, og riktig god tur.
Neste stasjon vi skal passere Nittedal stasjon. Dette en stasjon på Gjøvikbanen i Akershus fylke som ble bygget på slutten av 1800-tallet. I 1907 ble Nittedal oppgradert fra stoppested til en stasjon, tjent for ekspedering av tog, reisende og gods. I mellomtiden ble det også reist et ekspedisjonsbygg etter tegninger av arkitekten Paul Armin Due. I 1971, etter nærmere 70 års drift, ble stasjonen automatisert ved hjelp av fjernstyring. Åge Kristiansen oppvokst så å si på stasjonen, og har bygget stasjonen som benyttes ved Fremo-samlinger. Sånn som modellen I dag, så den, skal vi kalle det, inspirert av Nittedal, for jeg har vokst opp der fra 40-tallet. Og det jo skjedd en del endringer, og ikke minst når det ble elektrifisert i 62-63. Ja. Men modellen, så derfor sier jeg modellen inspirert, for den ikke absolutt riktig. Blant annet så det halv skalalengde i forhold til originalen, som gjør at jeg måtte krumme litt mer i hver ende for å tilpasse standard. Og så det jo en par ting som litt borte i mellomtiden, hvis noen skal oppdage å se nå. Her så har det jo var en overgang i sin tid, fordi at den opprinnelige undergangen på andre enden, den var for trang til å kjøre større biler i. Vi har det samme i Hakadal, faktisk, det en tilsvarende undergang der, hvor en flyttebil ikke kommer gjennom. Den vokteboligen som her, den jo også annerledes ut i dag. Men denne brua, den mangler du litt dokumentasjon på? Nei, da har jeg originaltegninger. Ok. Kopi av en original, for å si det sånn. For den bygd, den absolutt skalariktig i dimensjonen og sånn. Og det en veldig enkel bro å bygge egentlig, for den består kun av vinkeljern med flatveien. Slik at den enkel å sette sammen med det første som får tatt det riktig. Bare satt i system og gjentatt bortover? Ja. Du ser det her midten, og så går det litt begge veier. Ja. Men stasjonsbygningen, den står i dag? Den står. Litt modifisert ikke nok, for dette en ferdig byggesett, og så vidt jeg vet, så den basert på en tegning fra 1928. Så den bygningen i dag, den omtrent så mye lenger. Den har vært utvidet, og jeg opplevde selv også at mens det var stasjonsmester her, så bodde de i annen etasje. Og her var det en balkong, som jeg kanskje har tenkt å sette på, for den eksisterte på begynnelsen av 60-tallet. Ja. Som ble tatt opp og ned, alt etter hvilken stasjonsmester som var der. Noen ville ha, noen ville ikke ha den. Ja vel, ja. Ja, så i alle fall 2 ganger har jeg sett at den har blitt modifisert siden midt på 40-tallet. Ja. Så ellers så den som han riktig nok, så det også dag, det en dør midt på her nede. Men ellers så den akkurat den samme. Kiosken? Kiosken, den en gammel Narvesen-kiosk, som jeg når jeg skulle lage den, så undersøkte jeg både her og der, og i arkiver, det var ikke noen som kunne skaffe tegninger i det hele tatt. Så den også bygd etter husk og etter bilder som av stasjonen, som viser halve kiosken, slik at jeg kunne relatere dimensjonene i forhold til denne som jeg kjente til, ikke sant? Så den vil jeg påstå at det så langt husken strekker til og sånn, så den så riktig som det går an å få den. Også da denne undergangen som egentlig for liten? Den var egentlig, skalamessig så den blitt litt for stor, for den skulle nesten bare vært halvparten så bred og sånn. Men når det kommer det i dag, så vil du se at her en betongbro, og den vesentlig større. For også i forbindelse med elektrifiseringen så ble dette modifisert, for det eneste avgangen til hele boligfeltene på baksiden av Nittedal stasjon, hvor i dag bor ca. 7000 mennesker. Så, men nok om det, den i hvert fall sånn som den var den gangen i litt feil størrelse, men det huset her var det en frisør, og her var det postkontor. Ja. Og den står der fortsatt, lite modifisert. Og her var det, nedenfor så var det et stort kryss, hvor det her var et butikk som fortsatt eksisterer egentlig, som ble kalt Tårnhuset. Fordi at det var oppbygg, karnapp eller hva du kaller det for noe, med en plattform, og der var det flagg. Hvor de hadde tilgang til å gå opp på 17. mai og andre dager hvor de heiste flagg. Ja. På grunn av at modulen ikke bredere, så det jo da begrenset hvor mange detaljer man får utenfor selve skinngangen.
annen av Norges største entusiaster når det gjelder Fremo Halvor Sandnes fra Arendal modelljernbaneklubb. Her gir han oss en innføring i hva Fremo Fremo en samling av modelljernbaneinteresserte som startet ut i Tyskland for godt og vel 30 år siden, og som har utviklet seg nå utover hele Europa. Og tanken den gangen de startet var at de skulle kjøre modelljernbanene etter forbildet, og på den måten lage modelljernbane til noe mer enn bare det å kjøre i ring i kjelleren. Som et verktøy i dette her så har en da utviklet modulkonseptet hvor vi kan bygge forskjellige moduler rundt hele Europa og sette de sammen når vi treffes. Og enten modulene kommer fra Italia eller Norge, så passer de sammen, og vi kan kjøre tog over de. Altså i Fremo totalt sett så det jo tusenvis av moduler. Fremo har vel i størrelsesorden 1700 medlemmer i øyeblikket, tror jeg, i Europa. Her i Norge så vi rundt 70. Ja. Og mange har bygd moduler, og mange har mange moduler. Sånn at vi setter jo greit sammen anlegg på opp til 1 kilometers lengde når vi møtes på store treff. Ja. Trenger man noen forkunnskaper for å være med på et sånt treff? Overhodet ikke. Det viktigste at en interessert og synes dette gøy. Resten lærer en underveis. Det mye å lære. Ja. Det mange både tekniske ting og praktiske ting og mye som en kan plukke opp, men det jo en del av det hele, nemlig å lære nye ting. Ja. Jeg kan jo egentlig personlig bekrefte det, for jeg møtte jo opp, det var jo egentlig på dette treffet i 2009, og jeg ble veldig godt mottatt. Jeg var ikke forberedt på noe annet enn at jeg visste at vi skulle kjøre tog. Og jeg fikk god innføring av alle, fordi alle jo veldig engasjerte og velvillige til å lære bort. Ja, og det jo litt av hensikten, og Fremo-navnet i seg selv skulle jo gi en indikasjon, for det oversatt fra tysk så det Venneforeningen for modelljernbaneinteresserte. Ja, nettopp. Så dette en venneklubb, og ikke bare en hvilken som helst klubb, men vi møtes som venner. Hvis det noen som har lyst til å være med på treff og komme i kontakt med oss, hva gjør de da? En litt egeninnsats med å finne ut når og hvor det treff. Og ta kontakt med treffarrangøren. Det jo da som regel opplyst i forbindelse med utlysing av treff. Og rett og slett be om å få lov å være med som en deltaker på treffet. Og vi veldig åpne for nye gjester som kommer inn, og vi håper jo at folk interessert. Det å komme og se relativt bortkastet, for da tror jeg de fleste vil finne det ganske kjedelig. Men å være med som en deltaker vil gi da en god innsikt i hvordan dette her fungerer. Etter 4 dager og utallige kilometer med kjøring av tog det over for denne gang, og det tid for nedrigging og hjemreise. Jeg føler en sånn rar stemning, Steinar. Folk litt mutte og litt leie og litt svette og... Nå det på en måte litt sånn småstress for å komme seg over. Altså, dette akkurat som du på ferie. Alt greit. Helt til avreisedagen, da har du liksom bestemt at nå skal du hjem, ikke sant? Ja. Da det ikke noe mer. Nå det ikke noe mer moro. Hvis du borte i 3 dager, så det der. Du borte
ei uke, så det akkurat, altså, den dagen når du kommer når du bestemte deg å reise hjem, da har du en helt annen. Det sånn mental prosess. Ja, helt klart. Så det henger mye kabler igjen her. Så løsner vi her, og da den koblet til den andre modulen ved siden av. Det sardin som skal bort sånn? Ja. Den jo helt ny, det ikke det? Den så ny, så den har ikke begynt å vekse noe på den ennå. Det første modulen du lager? Det første, så var derfor jeg tog meg hit nå da, for i tilfelle jeg skulle få mulighet til å prøve den. Den var jo ikke meldt på eller noen ting. Så det Om den ble satt inn? Ble satt inn foran draversen her da, så vi fikk sjekket at den faktisk funka. Og det gjorde den? Det gjorde den. Så bra. Da kan jeg begynne med landskap. Ja. Faktisk telefonsentralen sin. Det må vi passe på å ta vare på. Riktig. Da du fornøyd med treffopphold? Alt fungert teknisk? Supert. Kjempefornøyd. Ja, veldig bra. Se her, det blir ordentlig oppbevart. Det blir ikke bare kastet ned i noen kasser og... Nei. Det ble fint malt, vet du, så det... Ja. Her ser vi da litt av hvordan man pakker modulene sammen mot hverandre. Støtter på hver side. Vi har transportert slik.